Hugo, 2-1 seier mot Sogndal. Hvor fornøyd er du med det? Ja, fornøyd veldig. Det var en veldig viktig stilling for oss. Det er også for confidence. Det er fjerde kampen uten tapte, og det er viktig. Og det er mot en veldig vanskelig lag, og jeg tror det var veldig god stilling for oss. Veldig fornøyd. Thomas Sætre Hauge skåra med hodet. Han kom inn litt tidligere. Hvordan går det med Daniel Jøss og Kåsvik? Ja, Danny, vi håper han ikke break the arm. Vi håper det var ingenting, men det var et stort problem vi hadde i dag. Alle innbytter må bli på grunn av en skade. Så Danny, det var Frank, det var vi vet han kunne spåre for å bli bytte. Danny, det var en accident, så vi må, men Thomas Sætre Hauge var klar for å komme inn, så det var ok. Men problem for til på slutt av kampen, vi må gjøre mange spillere i mange forskjellige posisjoner. Og også vi hadde en problem med Fredrik Muren. Siste trening, han ikke følger så bra, så vi må bruke mer posisjon, different spiller, forskjellige spiller. Men det var bra, fordi svar av spiller var veldig ok. Så det kan vise til oss at vi har en god gruppe nå. Og Thomas skårer med hodet. Ja, det er ikke vanlig for oss. Det var ikke vanlig, men det er helt ok. Jeg tror at vi har en... Vi trener disse situasjonen masse ganger, så... Det er en konsekvens av det, tror jeg, så det er ikke så wow, men det var ok. Forsvarsmessig ble det en del for utskiftninger, han andre måtte midtstopper. Ja. Hvordan synes du de løste oppgaven sin? Nei, det er andre gjort fantastisk, men selvfølgelig han er ikke en midtstopper. Men vi har også Espen med småskade, og han kunne bli en innbytter. Benjamin, han er junior, han er forsvarer, han kunne komme inn, men han spiller på sin linje, så det var... Så vi trodde det kunne bli bedre, så vi var prepared for det. Så Andres kom ned, Kurs skal komme ned. Men problemet var at jeg trodde jeg skal ha Josok i banen også. Så det var litt vanskelig om hvordan jeg organiserer lag, men det fungerte veldig bra. Vi løste problemet, vi solved the problem, så det var ok.